Okay, vi går videre til neste tema, og det skal dreie seg om genmodifiserte organismer. Og der, vi hopper litt nå mellom kompliserte ting, men vi unge og friske og spreke hjernen. Kan vi ta surrogati først? Nei, det kan vi ikke. Vi kan ikke det. Da må du jobbe litt I pausen nå. Fordi at nå har jo vi I Bioteknologirådet egentlig tatt oss til rette. Vi har ikke spurt om å komme med noe oppdrag. Vi har lagt frem et forslag til en mer nyansert, mer variert behandling av GMO-er. Og I mange andre land så ser vi at man av hva skal man si, ikke opportunistiske grunner vil jeg faktisk si, flytter deler av det som opplagt av GMO-er ut av loven, mens vi har foreslått en gradert tilnærming. Det da sånn at dere følger Bioteknologirådet, eller står dere fast på det som var utgangspunktet for den genteknologiloven som vi har? Og nå spør jeg først Ola, og så Nadine. Ja, nå må jeg si at akkurat de konkrete endringsforslagene dere har foreslått, det kjenner jeg ikke til nå. Men det en ærlig sak. Ja, men på spørsmålet om... Vi tar det selvfølgelig til en ad notam. Om vi... det vi skulle forberedes på var sånne kjipe ja-nei-spørsmål I de her dilemmaene som vi aldri kan si ja-nei på, uten menn. Men hvis vi blir spurt om vi vil liberalisere regelverket på GMO, som I Norge I dag, så sier nok vi nei I det grønne. Og nå det ikke sånn, dere tror kanskje at vi en gjeng med hippier som bare sier nei til GMO, det jævelens verk selv. Og det den del MDG-ere som sier, riktig nok. Men GMO som bioteknologi I seg selv, og teknologi generelt, en hammer. Og en hammer kan brukes til å bygge et hus og til å slå ihjel folk med. Og derfor må vi ha tunga rett I munnen. De grønne ikke imot GMO, for GMO en teknologi. Men det som veldig fint med det norske lovverket at det ikke bare snakker om for og mot GMO, om man dømmer det etisk. Men man skal legge vekt på samfunnsnytte og økologisk bærekraft og sosial bærekraft. Og det det vi må fortsette med. Vi må fortsette med et strengt regelverk som åpner for at man skal kunne legge til grunn at dersom næringslivet bruker GMO på en dårlig måte, ja, så det kanskje en grunn nok til å ikke vil liberalisere regelverket. Så uten at man nødvendigvis mot GMO, så kan man være for å ikke liberalisere regelverket mer enn I dag. Nadine, du kommer fra Senterungdommen. Har du noen synspunkter? Ja, det jo helt klart at det store fordeler med GMO. Det kan redde millioner av liv. For eksempel så kan vi dyrke frem ris som inneholder A-vitamin, og kun det alene kan redde hundretusener av menneskeliv. Vi har også potetplanter som kan være resistente mot tørråte. Lista fortsetter, men ulempene kan være store. GMOs innredigerte egenskaper de kan hoppe videre fra, altså til andre organismer, og det betyr at egenskapene flyttes fra en plante til en annen. Det kan for eksempel sprøytemiddelresistens hoppe fra en plante til en annen, og det selvfølgelig en utvikling vi ikke ønsker. I verste scenario så kan vi ende opp med store planter som blir resistente mot sprøytemidler. Nye egenskaper kommer da til å forstyrre naturens eget kretsløp. Så med andre ord så kan GMO føre til drastiske endringer og økninger I bruk av sprøytemidler. Så da kan vi spørre oss selv, ønsker vi å leve I et samfunn hvor det uforutsigbarhet, hvor det utilsiktet konsekvenser? Vilde, du har et litt mer nyansert syn på dette. Ja. Vi jo for å liberalisere regelverket, og vi ganske like på bioteknologirådet når det kommer til regelverket på GMO. Vi tenker at det ikke en motsetning mellom det senterungdommen tar her opp, at det kan gå imot for hva prinsippet. For det at man åpner opp for en mer gradering av et regelverk på GMO, det ganske naturlig, for det at det veldig forskjellig teknologi som GMO går utover. Det ikke sånn at GMO går utover, eller at det sånn at det en farlig ting. Det veldig nivådelt, og det forskjell liksom på det å ha litt mer vitaminer I noe, eller at noe kan ha konsekvenser for miljø og natur. Og det jo overveininger man må ta, og jeg tenker liksom at hvis man følger de rådene, eller det som Norge har som lovverk I dag, med at man ser på samfunnsnytte, etikk og miljø og helse, så vil man kunne ha et regelverk som nytt, og som kan være litt mer liberalisert, og kanskje litt mer harmonisert med EU sitt, men samtidig ha et førevareprinsipp I bakgrunnen, så man kan ta den som liksom, beslutning. Og da tror jeg at nivådeling veldig lurt, for da kan man se hva som det farligst og mindre farlig. Stig?
fra AUF. Ja. Ja, det, altså, det jo knyttet til GMO, og jeg jo, altså, jeg tror alle her ganske enige om at vi skal ikke ha noe frislipp av GMO. Og så jeg veldig enig med det Venstre sier om at GMO ikke nødvendigvis GMO lenger. Vi har fått ny teknologi som CRISPR, som har blitt sagt om flere ganger I dag, som gjør at du har mye mer kontroll på hva du holder på med. Og det gjør også at du lettere kan finne ut av konsekvensene av de ulike produktene. Og derfor så, uten at jeg kan si at AUF kan stille seg bak forslaget som kommet fra biotekniske rådet, for det har ikke vi vedtatt noe om, så det på en måte en utvikling vi ser på. Fordi at de mulighetene som ligger I teknologien, at du kan forhindre oppdrekslaks I å formere seg med villaks, at du kan ha poteter som tåler fuktighet mye mer, altså det ekstremt viktig I den usikre fremtiden vi møter, og for å møte en del miljøutfordringer. Vi skal alltid være føre var, men vi må, når teknologien blir oppdatert, så må også regelverket og reguleringen bli oppdatert, og det mener jeg at det på tid at bli gjort. Helga har viftet, og det noen flere som gjerne skulle hatt en bitteliten replikk før vi... Nå må jeg se. Jeg tror vi slipper til. Nå kan du få ta det litt med ro, for du blir hissig I neste debatt. En liten kommentar til Lasse, og så til Nadine. Og først Helga, så Lasse, så Nadine, så votering. Ikke? Ja. Ok. Ja. I likhet med GU så vi liksom skeptisk til å liberalisere det her regelverket. Det såpass ny teknologi, mye av teknologien, og vi synes liksom at det godt sånn som vi har det I dag. Og så må jeg si at sånn som SU har vært veldig imot, og har vedtak på at vi veldig imot, men I den verden vi lever I nå, hvor det kjempeproblematisk eierskap, hvor det noen få selskaper som har patent, så det på en måte vanskelig å ha en god debatt på det, fordi at man har ikke tillit til de selskapene som forsker på det, samtidig som de har enormt store næringsinteresser på at man skal drive med GMO. Takk skal du ha. Ja. Nå, Lasse, det det jo noe riktig. Det jo svære Monsanto-selskaper som tar patent på ting som fattige bønder ikke får tilgang til. Ja, men jeg tror det også andre industrielle spørsmål som reiser seg, fordi hvis Norge havner I uttakt med resten av verden, på, blant annet på GMO, så kan landbruket og vår industri lide av det, ved at utenlandske bønder og utenlandske konkurranskraft kan faktisk konkurrere ut norske bønder som ikke får tilgang på den samme GMO-forskningen som norske bønder. Unge Høyre har hele tiden sagt at vi vil ha en forsiktig liberalisering. Det innebærer at det fremdeles et strengt regelverk, og at det ligger mye til grunn før noe slippes ut, men at staten hele tiden bør være positiv til GMO, fordi at det kan komme mye positivt ut av det. Men det jo ikke sånn at forbrukerne akkurat roper etter GMO-er. Det vel kanskje, nå skal Nadine få siste ord I denne, men den begynte sånn rolig og pent, dere la merke til det, og så dro den seg opp. Dette betyr at det et stort potensial for flere GMO-debatter senere. Vær så god. Det nettopp fordi vi føre var at vi ønsker å ha en restriktiv politikk når det gjelder GMO. Vi ønsker ikke utilsiktet konsekvenser. Vi vet ikke hva som kommer til å skje hvis det oppstår naturkatastrofer, for eksempel. Og også, som SU har nevnt, så det problematisk med disse private aktørene, så da må staten ha mer innvirkning på det. Ok. Tusen hjertelig takk. Skal vi ta en liten votering I panelet til slutt? Det sånn at Kahooten ikke... Vi tar begge to samlet til slutt, ja. Det var veldig lurt.